Skis TV Battleliga. Host the most, Chris Mo, som vanlig. På min høyre side, co-host Skis Nils med ferdighetene. That's right. På min venstre i dag, Balto. Kibra! Vel! På Nils sin høyre, ærlig talt klikk, inntak! La oss understreke, for dem som ikke har vært på alt og kjenner sin historie, at det er Skis TV sin første rematch noensinne. Oi! Kibra! Da er vi klar med mynten, sykkel, krona. Sykkel. Er det egentlig en sykkel? Det var fugler i sted, men det er sånn. Det er en sykkelfugl, helt riktig. Det går først. Posto! Ok. Bare til å begynne med. Ingen unnskyldninger. Men la oss være ærlige først. Jeg kom uforberedt sist gang. Pluss det var intakt, så jeg tok det ikke særlig seriøst. Så med tankebånds dårlige selvbilde og de plagene i hudet dere sent sliter med, så er jeg nesten glad for at jeg tappte. Så hadde den en grunn til å leve videre. Så bare driter de som disser deg og hetser deg på skolen. For jeg vet du har det lille ekstra. Et ekstra kromosom. Men pass deg for Daniel. For hvis du vil ta ham, bør du sende mange på ham. Han er fra de harde gatene i Asker, hvor jeg har rosa skjorter, bleika hår og pannebånd. Det er helt sikkert best for meg å tape for han. For hvis denne kaksa blir sur, kjøper faren hans huset jeg bor i og kaster meg ut. Men jeg er ikke forbanna på han. Jeg er ikke hypp på å se han dø lenger. Jeg er hypp på å kidnappe han og presse familien hans for løspenger. Og kom til Jessheim, og hvis jeg får deg til å skrike som en liten jente, og dumper deg som den kjæringa du er utenfor krisesenteret. Og hvis du ikke er verdig setter livet lenger, så ta snakk om Kristiansand, og jeg skal kvele deg med bibelbeltet. Jo! Forrige gang han tappte holdt han på å spy av en liten tårpils. Og etter dette forsvinner du vel fra rapscena i 4 år til. Men selv for 4 år siden ville ingen hørt din CD. Pillesløve, stille nerd, det er best å spille død inn CD. Du har ikke et fingerbøl med skilsen før, så ikke prøv å skilt med det. Shit, du er patetisk, selv en brilleløs Nils ser det. Og du ville vinne den runden så hardt, men det hjelper ikke å tvinge fram nødrim. Thomas, jeg har hørt ting. Du gikk til Nils og slikket deg rundt munnen som baby. Vi kan vel finne en løsning. For sist ble du pist av å tape. Og det her er faen meg sant. Den dagen jeg vant, sto cola-trynet kompisen hans igjen som kom av Thomas. Vi gir Daniel bank. Din patetiske dritt. Du har like mye street cred som Erik og Chris. Du tror jeg fikk head nå. For du suger så hardt. Og jeg ser ned på en bitch. Din jævla fitte, jeg er best. Mens du og absurd oppspinnen ikke er noe tess. Du rocker scena, sug en pikk eller hold kjeft. Dagen du fyller opp en sal, sitter du på hest. Denne karen eksisterer nærmest ikke. Jeg spurte rundt, var hos alle mine kilder. Med alt jeg fant var et par låter om Loudchina på. Noen forum, kommentarer og bilder. Så jeg måtte begynne å grave dypere. Og det ga endelig noen resultater. For jeg fant ut at denne skuespillerinnen har vært med henne med teater. Svillesmikkerne. For intakt går ikke på scenen for å rappe. Nei, han bukker og neier og danser. Og elsker å kle seg opp i alle regnbundsfarger. Så mens jeg er kjent for å snakke piss, men til tide sier noe smart nå, er han kjent for sine ferdigheter. Til å kunne mime og grine på kommando. Og mens jeg er på Jessheim og fester med pornokaber og Diaz, han på rommet sitt, foran speilet, utkledd som Cameron Diaz. Og jeg har hørt at du setter på Venom og Bad Spit, på jakt etter noe du kan høre og stjæle. Så du er ikke bare en skam til deg selv, men også de du prøver å være. Og du klarte ikke å være original, så det arbeidet var noe han følte seg nødt til. Og dette er ikke en innspilling av en battle noe mer, det minner mer om en snøfffilm. Du trakk deg ut sist, hva faen så kjip. Og nå skulle du ønske du kunne dra tilbake i tid og trekke deg ut igjen.
som når du fikk dama gravid. For han oppdrar en ung i en kåk uten styring, snorting og fyring, sovning og spying, som noen slår han i hjel av en deadbeat dad med dobbelt betydning. Kiden kommer til å bli mobba som faen, som deg på VGS, lille bitch. Men det ligger vel bare i slekta, sånn som sexlivet ditt. For i Jessheim er det vanlig å ta sin fetter sin pikk inn i rektummet sitt og dra rockering moves mens man svetter og skyld. Og når slekta blir slitt av man dyra på gården, men sannheten er stygg, og det er trynet ditt også. For Jessheim folk og din skammelige stambok har aldri vært halvgod. Jæveren blir bikkjekåt når søstra går kommando, eller mamma sitter på trammen og spiller banjo. Du ser ut som en halvmongolid Axel Hennig. Fuckings vemmelig. Straks blir han 50, men prøver å lage autotune hits, for han hørte det var fuckings trendy. Ferdig. Etter du taper i dag, så be om en rematch. Og jeg kommer uten tvil. For alt du har sagt har vært for dårlig, ass. Men for et skuespill! For lokalet blir stille så fort denne homosex-dokka begynner. Han kom med sin sterkeste linje. Så kom det en høyball rullende, og noe gress oppe lyder. Og legg merke til at jeg har ikke hatt noen damer i linjer til den. For det er helt åpenbart at den ikke liker dem. For det er ikke mange som er så gay at når du går forbi dem, må du knipe igjen. Men jeg er ikke bare her fordi det er gøy å si noe fag, men... Ei, øya mine er her. Han tør ikke å komme ut, men han er fornøyd med den han er. Så han sitter inne i skapet og prøver å bøye inn i seg selv. Så fuck denne snobbete karen som kan se kamerater i baris og komme som faen. Og er stoltere enn han for at han er den eneste norske rapperen som klarer dobbelt anal. Nei, Thomas, du og damer er like etter. Finns ingen større bitches i Norges land. Og begge vil ha en runde til etter å ligge under meg forrige gang. Du dropper sang på sang, men samme gamle hver forbanna gang. Så fuck tapen din, fag. Så gay som du er du den eneste her som syns sex er en pain in the ass. Fuck Postal. Dra tilbake sørover som en jævla trekkfugl. Du er så utdatert og sær på tekst. Du sikkert skriver den dritten med fjær og blekkhus. Så du vil gjøre karriere av å legge parkett, du. Shit, jeg knuser drømmen din greit. Firma ditt ønsker seg meg når de ser hvor lett jeg feier gulvet med deg. Du er så faens fjernt fra der Daniel er. Yes, I'm folk er skadet, man. Karn er gæren. Mer kjent for å komme i hester enn den trojanske herren. Faen, man, klarer du å holde tritt? Med IQ på 0, swish, dumme bitchen claim med seriemorderdagen man kan kalle Thomas Kvikk. Thomas Stick, det er ikke 04 lenger. Jeg skammer ut hver MC jeg denger. Og du har ikke sett noen bli slått så hardt siden mora di måtte på krisesenter. Vi tar en ekstra stor. Freske Fred. Ja, dagens siste battle. Postal, intakt. Fett levert av begge gutta. Det blir jo smak egentlig. Jeg synes Postal var mest funny. Så det blir Postal. Heisann. Jeg heter ikke Postal, jeg heter Postal. Hva heter det? Jeg er veldig fan av begge to. Det ble voldsomt jevnt. Synes Intakt hadde utrolig mye fetere flow, men det er ikke noe beat, så da gjelder det jo selvfølgelig tekst, og jeg synes Postal en bittelite hakk bedre. Postal. Siste battlen, det var heftig, ass. Postal, Intakt, Jessheim mot Asker. Jævla jent, ass. Jeg tror nesten jeg må gi det til Intakt. Han hadde litt mer flow, og punchlines var kanskje et lite hakk bedre. Det var jævla jevnt. Jeg håper det der blir OT. Det er vanskelig å dømme, ass. Men, Intakt. Jævlig kul battle. Veldig, veldig jevnt. Hadde veldig godt likt å se en
til runde, men jeg tror jeg må inn til Coastal. Fordi, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, det var bare en hakke bedre. Fetere punches, og ja, det er alt jeg har å si egentlig. Yes, yes, da har jeg vært og dømt. Coastal versus Intact. Seieren går til... Yes, hi! For lokalet blir stille så fort en av homosex-dokka begynner. Han kom med sin sterkeste linje. Så kom den høyballrullende, og nå gress oppe lyder. Og legg merke til at det har ikke hatt noen damer i linjer til den. For det er helt åpenbart at den ikke liker dem. For det er ikke mange som er så gay at når du går forbi dem, må du knipe igjen. Men jeg er ikke bare her fordi det er gøy å si noe fag, men... Hey, øya mine er her!